klar for tur allerede? Ja. Ja. Tur må du. Det har jeg gått 25 meter i en liten stopp. Jeg har funnet min camp. Skal vi se. Den skal da være her. Under dette treet. Så her skal jeg sove i natt da. Campen min her. Så kan jeg... De andre er spredt rundt omkring i området. Jeg kan høre Maria den veien. Så har jeg hørt Erika den veien, og Adrian forsvant borti der et sted. Håvard og Espen, de har forlatt oss. Så nå er vi alene her. Hvor har vi funnet plass? Her er plass. Her skal vi ligge. Idyllisk og fint. Også katt. Også katt. Maria, kanskje litt lenger ned. Klokka den er cirka 3:30. Da har vi vært her en time nå, og det blir mørkt, ja. Så nå får vi bare finne vei i mørket, og så begynner vi til med å snø litt også. Ja, da har jeg laget bålplass rett ved campen her. Nå begynner det å bli litt mørkt nå, men... Wow! Det ble ikke stort bål i hvert fall. Det vil ikke være svært hjelpsomme i dag. Men det blir middag likevel. Ja, det kan kalles bål eller ikke, ja, for at nå var det jo litt fyr her da, men den slukner jo fort. Så er det jo vannflaska, den er jo frøst til is. Det er typisk. Kjekling med krem og saus, brokkoli, gulrot. Ris og Olines spesiale
Blomkål. Blomkål. Ja, til middag. Ja, det var ikke så halvgjernt, egentlig. Fullt mulig å spise. Men, ja. Da hadde du kanskje foretrukket tomatsuppe heller, ja. Ja, noe jeg innså nå da, etter å ha lest litt på denne pakka, det jo det at for å få i meg nok energi tilsvarende en vanlig middag, så må jeg jo spise hele denne pakka med hundegodteri. Og altså, det god nok, men så god var den kanskje ikke. Jeg har klart å få et fyr, yay! Ellers så jeg sulten, men jeg skal ikke spise. Og gaffeløken ferdig. Den sånn. Yes, og alt flott. Jeg inne i presenningshullet mitt her. Og har det overraskende fint. Bygde den helt selv, stolt av det. Jeg og Anja delte bål. Og det var kjempedigg å få litt sånn semi-varme pølser til mat. Jeg nå i frokosten min. Jeg alene. Jeg har bålet mitt, han nettopp slukket. Og jeg har nettopp spist tomatsuppe. Det... Jeg kjøler ute, men jeg tror det kommer til å bli en morsom og kul natt. Samtidig kan jeg høre gruppen til Guro, Maria, Vilde og Linn iblant. Siden de er veldig høylytt, som de alltid er. Maria, you're changing! Sexy underwear, do you want to see? Da var det kvelden da. Klokka er snart 12, så da har vi sittet opp og tent bål frem til nå. Nå gleder jeg meg til å sove. Så vi ser hvordan dagen blir i morgen. Blåser jo som bare det her. God morgen, Jan. Da er klokka snart 11. Og ja, sånn veldig bra fungerte kanskje ikke dette uten telt. Ja. Ganske sant. Det blåser. Masse. Jeg er sulten, og tingene mine er full av snø, og jeg er forkjølet. Men det blir kjent. Det går fint. Dette er da 13 min dagen etterpå. Og så er det